Ytre Gåsøyan. Ja, det er det, Ytre Gåsøyan. Ja, vi har altså da holdt på i over 40 år. Vi koster her da. Ikke da. Ja, men det er veldig mange som har sluttet med å spille opp. Egentlig alle ihop. Men vi heng på da. Det er en stekebra miljø i kone. Jeg bare har bygd på hele resten av landet oss. Nei, vi tar rekruttering av Volvor, ja. I første omgang gikk det å kunne holde takten. En andre omgang enn da. Ja, ja, ja. Da drekker vi med kaffe. Og hører på korrekt. Nei, jeg har det egentlig veldig travelt da. Ja, det var stikker. Nei, jeg vet ikke om jeg har merket det, men jeg har noen hørsel der. Og jeg hadde hatt arbeidstilsynet og kom inn og sa at det var så mye leven yrke, var det noe greit som var så mye. Og så plaga naboen, og så frøkte de og så ut på det. Men etter vi fikk her, så ble det rimelig stikker. Det er jo en skilt og annen vei. Problemet for oss, vi hørte ikke hvert inn i det, så han kunne ha bare å ha en tida. Ja, vi har det steket. Ja, vi har det bra å tråde, men ja, vi skal så å si hver eneste dag i året vi. Ja, hver jævlig dag skal vi. Utenom en dag, da. Ja, det er 17. mai, da. Helvetes level, Allah. Det er ikke meningen at vi henger på da. Ja, nei, vi har jo da huset på adressen, vi har blitt slås oss da. Ja, ja, vi får jo reise en god del da. Vi har blitt slås oss, og jeg har sagt at det var det litt sagt. Det var litt kalt. Det var jo 20 minutter, da. Nei, jeg var 30. Ja, 40 var det. Og han piser jo bakken av det frøste folk. Ja, jeg måtte spille av det hele da. Ja, husk på hvor jeg skulle fekte og løse opp det her bakken her da. Ja, besta bare. Og siden har det lukta bakken. Nei, men... Nei, vi har fartet mye, ja. Det var i utlandet, vet du. Ja, ja, ja. Og Edinburgh. Edinburgh, ja, da har vi bare military ta to. Det er jo bare to. Hadde vi
formasjonsmarsjering, altså, det er over, under og bakom og fremme. Nei, ja, det stemmer noe ikke, det. Vi kommer ikke lenger inn til flyflassen på Edinburgh, vi har selvfølgelig. Er det her banja bekken og skyldet seg fast i bagasjebanje? Ja. Det nytter ikke best på en gang. Men du gjorde noe lav. Nærmest i bakken løsning på. Ja, nei, vi har mye å gjøre, da. Ja, vi har mye fastere utgang, da. Ja, da. Vi har ikke noe tidsnød. Nei, hver høst så er vi Konstanza som driver av under helgen, da. Da starter vi over slukken en omsvann, og så driver vi hele landet. Hele veien ned til Skage. Helt til Skage, og lenger så er det ikke noe vitt. Nei, nei, vi tar oss en jægermest en plassen på Skage. Det er ingen musikalsk, ja. Nei, det er ikke vitt. Da spiller vi selvfølgelig gammel jæger i mars. Er det best å høre det, kanskje? Ja! Det er lenge siden vi har hørt. Jeg synes jeg har hørt. Nei, vi må rett på. Vi må rett på.